Hvis du ser foran deg, så ligger det en liten overraskelse. Dette er himmelen, Sandra. Du er bra nok, som du er. Nå glemte jeg hvor jeg skulle sykle, for jeg koste meg så fælt. Velkommen til en ny episode her på Sense sin YouTube-kanal og den fjerde episoden av Hun der i farta. Og i tillegg så har vi med oss digge produkter fra Sunsilk som vi skal dele ut til folk på gata og spre litt glede. Og hva passer ikke bedre da enn å ha med oss Uplifting Citrus for å løfte folk litt opp? Jeg er veldig spent, jeg håper dere er det samme. Jeg skal ha med meg denne sykkelen. Som dere ser så har jeg mekka litt på den allerede. Men kurven er jo tom, så la oss hente gjesten. Dagens gjest er en jente jeg kjenner godt fra før, men hun slutter aldri å imponere meg. Ikke bare er hun en av Norges største YouTubere, men hun er make-up-artist og en skikkelig trendsetter. I tillegg er hun ærlig og veldig morsom, og hun viser det ekte livet til en 23-åring i storbyen. Nå tipper jeg mange av dere har klart å gjette hvem det er jeg skal ha med meg som gjest i dag, så la oss bare dra og hente henne! Nå ser jeg hun står her borte! Hallo, Sandra! Herregud! Hallo! Dette har du kontroll, Sandra! Skrenser inne! Jeg gleder meg så mye! Skal jeg være chille her? Ja, og vi har med oss Uplifting Citrus. Det er jo min duft! Det er jo din duft fra langspillet! Fordi at vi skal løfte folk opp ja. I dag. Vet du hva? Det backer jeg. Det liker jeg. Det klarer vi å gjøre sammen. Her skal du få en hjelm. Yes. Og så tenkte jeg kanskje, når vi kommer oss litt i gang her, at vi kan skrive noen lapper på de ja! Med oppmuntrende ord, og så gi de. Så hyggelig, ja! Tenk så fin dag folk får. Jeg er så klar, er du klar? Jeg skal prøve å ikke krasje. Du skal prøve? Så godt jeg kan. Så beroligende. Ok, nå drar vi oppover her. Da er vi i gang! Vi er i gang! Kan ikke du begynne å skrive litt sånn oppmuntrende ord? Jo, det tenker jeg. Altså litt hjerte. Oi, der kom det en liten tult i veien. Oi. Så lager vi en liten knute. Ta-da! Skal vi finne første heldige utvalgte? Where are you at? Unnskyld? Har du lyst på gratis sjampo og balsam? Ja. Ja, det lukter så godt. Og så en liten beskjed liten på siden hilsen. Der. Du er bra nok, som du er. Ja, ha en fin dag. Ha det godt. Ha det. Å, det var så koselig. Jeg elsker det her allerede. Jeg elsker. Nå begynner jeg bare å grine enda mer. Nei. Det er så hyggelig å glede andre. Men det er sånne småting, og i tillegg vi nordmenn er så dårlige på det. Vi må bli flinkere på å gi komplimenter. Ja, men Sandra, det er en ting jeg har lyst til å snakke med deg om. Ja. Og det er at jeg så her om dagen at du la ut en Instagram-story hvor du snakket litt om kroppen din. Så viktig, og jeg har lyst til å vise dere at jeg har strekkmerker. Jeg har masse cellulitter, jeg har løs hud, men vet du hva? I don't f***ing care! Fortell om det her. Hvorfor gjorde du det? Nei, altså, motivasjonen min er egentlig bare at jeg har i det siste begynt å følge så mange som gjør nettopp det. Bare bruke plattformen sin til å fronte kropp på en veldig positiv måte. I stedet for å snakke negativt om alt om kropp og sånn, så vil jeg heller liksom pushe på med masse positivt. Og det å danse i undertøy, det er liksom en så befriende følelse. Det var så verdt det å liksom offre litt av min sånn frykt for å bare hjelpe eller nå ut til noen. Da. Men hvorfor tror du kroppspositivisme, herregud, et vanskelig ord, kroppspositivisme er viktig? Jeg føler kropp er et sånt tema som spesielt på sosiale medier blir snakket om så negativt. Mm. Men vi må snakke om det på en positiv måte. Ja. Fordi da, du kan ikke snakke om noe negativt og forvente at du får en positiv relasjon til det da. Nei, enig. Jeg tror det er viktig å se forskjeller, men også å se liksom likheter da, som man kanskje har følt seg alene om. Mm. For vi snakker jo hele tiden om at alle kropper er forskjellige og fine, og det er det jo. Men det er så deilig med sosiale medier å kunne se at oi, hun har også sånne strekkmerker, hun har også sånne cellulitter som meg. Mm. Men hun danser i undertøyet og ser ut som hun digger det. Ja, men hvorfor ble du så svett da du skulle legge det ut? Eller hvorfor synes du det var skummelt? Jeg synes det var skummelt fordi første som poppet opp i hodet mitt var liksom, å herregud, mamma og pappa, se på det her!
her, og fetter og kusiner, og herregud. Men man kan ikke tenke sånn. Man må bare tenke at, herregud, hvis det her kan nå ut til en person, så jeg fornøyd, og det nådde ut til så mange. Kanskje folk drev og sendte det til hverandre da, var sånn, se så kult. Men har du selv slitt med kroppspress? Absolutt, men jeg tror det så mye større da, enn det vi på en måte kanskje ser på sosiale medier og sånn i dag. Hvordan da? Nei, at kroppspress kanskje kommer også veldig ofte fra deg selv. At det å jobbe med seg selv jo, burde jo være nummer en prioritet. Og det har jeg virkelig funnet ut at har hjulpet meg masse. Det bare du selv som kan på en måte endre tankegangen din. Det jo nettopp det, for det så viktig å ikke... Nå kom trikken! Ble du redd for at jeg skulle kjøre? Ja, men trikken viker ikke, altså. Den viker ikke. Men du snakket litt om det, men hvor tror du kroppspress oppstår fra? Jeg tror som sagt det hvor man får kroppspress fra veldig individuelt. Jeg har aldri følt på den, eller det type kroppspresset fra TV, fra magasiner, fra sosiale medier, men mer sånn fra liksom barndom og opplevelser der. Da. Noe jeg tror veldig mange andre også føler med, og kanskje kan trigge da, til at sosiale medier kan bli en negativ plattform til det. Det veldig viktig å huske på at sosiale medier ikke bare kroppspress. Det Nei. Folk som deg som vil liksom fremme kroppspositivisme. Ja, fordi sosiale medier kan være en plattform til å faktisk booste den selvtilliten da, rundt kropp. Jeg har avfølt mange som jeg har følt at kanskje ikke gir meg de vibene jeg vil ha. Da. Ja. Og det så mange bra mennesker du kan følge der ute som kommer til å ende opp med å gi deg bare masse bra sånn i underbevisstheten din nesten, som du ikke tenker over. Det nettopp det. Skal vi prøve å få gitt ut noen flere produkter? Ja, la oss gjøre det. Hei, har du lyst på shampoo balsam? Den veldig god, sånn frisk og fin. Skal du få en liten beskjed? Du bra nok. Ja, vi håper du får en fin dag. Ha det! Innover her. Hunder, Sandra! Det elsker jo du. Take me to the dogs. Hei, hei! Vil dere ha litt shampoo og balsam? Lukt litt på den. Det er nydelig. Vil du ha med også? Ja. Ja, alltid koselig å gi det. Dette himmelen, Sandra. Nå har jeg det så bra. Det var en fin dag. Jo, bare hyggelig å ha deg. Koselig at folk blir så glad. Ja. Men man blir jo det da, sånn små ting man ikke forventer. Selvfølgelig. Skal vi skrive et sånt siste oppløftende ord på lappen? Det kan vi gjøre. Du er... Jeg fikk en idé. La oss se hva dere kommer på. Skriv under i kommentarfeltet en oppmuntrende melding til en kompis eller en venninne. Fullfør setningen vår. Du er... Kommenter under! Ja! Men har vi et tips til unge jenter eller gutter som kjenner på kroppspress? Ja, eller egentlig alle aldre, føler jeg. Alle aldre, ja. Ja. Et av mine beste tips, egentlig, jeg vet ikke om det et tips, men bare sånn, du blir eldre. Og du lærer så sjukt mye bare fra årene 16 til 20. At det først nå i min liksom, voksne alder jeg har begynt å føle på en sånn der trygghet i egen kropp. Enig. Så bare hang in there! Og jobb med hodet. Ja, absolutt. Jeg tror å følge folk som gir deg ting på Instagram og sosiale medier og YouTube. Hvis du sitter igjen med en sånn god følelse etterpå, så er det riktig. Så, ja. Helt enig. Det har vært så hyggelig å ha deg med i dag, Sandra. Takk for at jeg fikk være her. Og vi har delt ut komplimenter og shampoo og balsam, og ikke minst snakket om et veldig viktig tema. Ja, kroppspress er sånn jeg føler vi kunne snakket om i flere timer. Det så viktig. Så del denne videoen med en venn, fordi det så viktig. Og husk å like den hvis du likte den, og abonner på Sens sin YouTube-kanal. Og så ses vi. Ha det! Ha det! Hvis du ser foran deg, så ligger det en liten overraskelse. Fordi jeg har vært og kjøpt boller. Nei, har du! Åh, skal du ha? Nå glemte jeg hvor jeg skulle sykle, for jeg koste meg så fælt. Åh, er ikke det nydelig?